Mens resten av Europa skjelver som følger gjeldstynge land, opplever vi i Norge at verdien av nye oljefunn på Avaldsnes og Aldous anslås til tilsvarende et halvt oljefond. Dette skaper inntrykk av at vi har hatt flaks og nå får ekstra penger. Det er helt feil. Vi har hverken hatt flaks eller får ekstra penger. Dette er oljereserver og inntekter som allerede har regnet med når vi ser på de langsiktige utgiftene og inntektene, og utgjør bare en del av den petroleumsressursene som må finnes for å sikre disse. Og det er heller ikke flaks. Det er et resultat av økt kunnskap og ny teknologi. I 1971 var en 3 meter fra dette funnet, men med den tidens kunnskap og teknologi fant vi ikke oljen. Spørsmålet er ikke først og fremst hvor mye petroleumsressurser som er på norsk sokkel, men om vi klarer å utvikle ny kunnskap og teknologi for å utvinne mest mulig. Til mer moden norsk sokkel blir, til mer innsats i form av forskning, utvikling og kunnskap må til for hver fat olje som skal opp. For det er kunnskap og folks arbeidsinnsats som trygger velferden vår, ikke flaks eller fond. Derfor må vi bruke vår økonomiske handlefrihet nå til å forske mer, til mer kunnskap i skolen, mer robust infrastruktur og bedre vilkår for arbeidsplassene. Høyre er glad i det norske velferdssamfunnet. Skal det bevares og videreutvikles, må vi investere mer i kunnskap og sikre konkurransekraften til de norske arbeidsplassene. Selv om den norske stat er bunnsolid i møte med en ny finanskrise, er ikke de norske arbeidsplassene trygge i møte med redusert etterspørsel fra Europa. 6 år med rødgrønn politikk har svekket vår konkurranseevne. Dette er ikke svartmaling. Det holder å lese Verdensbankens Doing Business. Regjeringen har lagt økt byrde til norske bedrifter som skal ut og konkurrere. Det har gått greit i gode tider. Nå må eieren ta ut penger for bedriftene som kunne vært med på å trygge arbeidsplassene i vanskelige tider for å betale en særnorsk formuesskatt som har doblet seg i løpet av de 6 siste årene. Høyre mener det er mer riktig nå enn noen gang å fjerne denne ekstra byrden på norske arbeidsplasser, sånn at en kan komme styrket ut av krisen. Gode og robuste arbeidsplasser sikrer vekst og trygger velferden. Investerer vi mer i kunnskap, bedre infrastruktur og reduserer byrden på bedriftene, skaper vi mer vekst. Vi trygger velferden gjennom å skape mer, ikke gjennom å skatte mer. Selv om pengene finansierer velferden, er det ikke pengene som gir velferd. Det er mennesker som gir velferd. Vi lever lengre, og de store barnekullene etter krigen når nå en alder med økt behov for pleie og omsorg. Sølvfarget hår og sølvfarget bil kan bli det vanligste i gatene våre. De som fremskriver dagens tilbud basert på fremtidens behov, kommer med pessimistiske beskrivelser av et velferdssamfunn som knekker sammen av egen tyngde. Redusert kvalitet, og der de fleste er nødt til å jobbe innen pleie og omsorg. Jeg tror at sølvgenerasjonen kommer til å gå alderdommen trygt i møte. Men det forutsetter at vi sikrer kvaliteten i omsorgen, bruker valgfrihet og tar i bruk alle gode krefter. Økt kunnskap og kompetanse sikrer kvaliteten på sykepleien. At den riktige behandlingen blir gitt første gang, og at flinke unge ønsker å jobbe i omsorgssektoren. Derfor vil Høyre stille strengere kompetansekrav til de som skal bli sykepleiere, gi ansatte mulighet for etter- og videreutdanning og stille krav til kompetanse i den kommunale helse- og omsorgssektoren. Ny teknologi vil gjøre oss mer selvstendige og mer selvhjulpne, og lette jobben for de ansatte. Derfor vil Høyre satse på forskning og utvikling av omsorgsteknologi. Et offentlig omsorgsmonopol er ikke svaret på fremtidens utfordringer. Frivillige, ideelle og private må slippe til for å få være med og løse oppgavene. Da vil oppgaven bli løst på nye måter, og folk vil få valgfrihet. Mens Arbeiderpartiet viser til klageretten, vil Høyre innføre bytterett. Vi tror nemlig at velferden med valgfrihet gir verdighet. For Høyre er svaret på hvordan vi skal betale for velferden, og hvordan vi skal løse velferdsoppgavene det samme: trygghet gjennom kunnskap og konkurransekraft. Det blir replikkordskifte. Første replikant, Thomas Breen. President,
Høyre ser seg selv som et anstendig parti. Men hva nå denne høyreanstendigheten? I Bergen og mange andre steder var man i valgkampen tydelig på at det gikk til valg for å redusere eller fjerne eiendomsskatten. Så legger Høyre-byrådet fram økonomiplan bare dager etter valget, hvor det ikke skal gjøre noe med eiendomsskatten. Det det man mener en anstendig behandling av velgerne? Norges moderne suksess kan i stor grad tilskrives vår måte å løse utfordringene på. Her trepartssamarbeid en viktig bjelke. Monica Mæland slo fast den 1. september at alt som LO imot, Høyre for. Det Høyre mener en anstendig arbeidslivspolitikk? Og hvor anstendigheten i Høyre sitt alternative budsjett for inneværende år, når det vil gi en med 3 millioner i inntekt 60 000 kroner i skattelette, mens en som tjener 150 000 kroner skal få 300 kroner? Altså 200 ganger mer i skattelette til de rikeste. Det Høyre mener en anstendig fordelingspolitikk? Bent Høie. Jeg tror Arbeiderpartiet tar på seg en stor oppgave hvis de har som ambisjon å prøve å fremstille Høyre som et uanstendig parti, men jeg ønsker de lykke til med jobben. Det som en her tar opp med spørsmålet knyttet til formuesskatten, som da går inn i regnestykket til Breen, handler om at norske eiere av norske arbeidsplasser nødt til å betale en særnorsk formuesskatt, som heldigvis nå lederen av LO også enige med Høyre i at må vekk. Så han har tilbakevist Monica Mælands påstand i dagens Næringsliv. Fordi at han ser det samme som Høyre, nemlig at arbeidsplasser som eies lokalt langs hele kysten, langs hele landet, der går de som eier arbeidsplassen på samme butikk som de som jobber i bedriften, som har unger i det samme idrettslaget som ungene til de som jobber i bedriften. Og de gir en helt annen sikkerhet knyttet til å ta vare på arbeidsplassen også i vanskelige tider. Og derfor det mer riktig nå enn noen gang å fjerne den særnorske formuesskatten nå når den går inn i vanskeligere tider. Ny replikk, Thomas Breen. Ja, det jeg har registrert at LO-leder Flåten sier i dag, det at hvis man skal gjøre det her, så skal man også selvfølgelig dekke inn det tapte provenyet på andre vis, og man skal også ivareta fordelingsprofilen som formuesskatten har i dag. Derfor det milevis forskjell på det Høyre har fremmet i sitt alternative budsjett for inneværende år, og det Roar Flåten prater om. Og da vil jeg igjen utfordre tilbake på den anstendigheten i fordelingspolitikken som Høyre fører, med at en som da har 3 millioner kroner i inntekt, får 60 000 i skattelette, mens en som har 150 000 kroner i inntekt, han får 300 kroner. Altså 200 ganger mer i skattelette til det rikeste. Syns representanten Høie at det en anstendig politikk? Bent Høie. Det som avgjør i Norge om en rik eller fattig, om en har et arbeid å gå til. De som varig utenfor arbeidslivet i Norge, de klarer en ikke uansett gjennom så mange år oppbygging av velferdsstaten som vi har hatt i Norge, så klarer en ikke hindre at de opplever en helt annen økonomisk situasjon enn oss som har tilknytning til arbeidslivet. Derfor det viktigste bidraget vi kan gjøre i det norske samfunnet i å bekjempe fattigdom, å trygge norske arbeidsplasser. Da ikke svaret å ha en særnorsk skatt på at arbeidsplasser eies og utvikles i Norge. Det faktisk det motsatte som skal til, og det heldigvis LO-lederen også har sett. Så Høyre helt uenige med han i at det skal gi et motsvar i at vi beskatter det å ha en bolig i Norge. For her skiller Norge seg fra alle de andre landene som han sammenligner oss med, nemlig at i Norge det vanlig å eie sin egen bolig, og det en politikk som Høyre og Arbeiderpartiet faktisk har stått sammen om i hele etterkrigstiden. Neste replikant, Inga Marte Thorkildsen. Jeg vil over på spørsmålet om klimaendringer. Høyres leder sa i stad at SV burde holdt munn om klimautslipp, eller burde holde munn om klimagassutslippene, så lenge vi ikke har levert forslag. Men mitt svar til det, og SVs svar til det, vil jo være at Høyre kunne jo stemme for de forslagene som vi faktisk allerede har levert, i påvente av den klimameldingen som skal komme. For vi har levert flere forslag for å hindre norske klimagassutslipp i å øke, og få ned de utslippene vi allerede har. Og Høyre har konsekvent stemt imot. Det gjelder spørsmålet om rensing av gasskraftverk. Det gjelder spørsmålet om restriktive tiltak overfor biltrafikken. Det gjelder i spørsmålet om oljeboring i nord, og da å ikke
ikke starte oljeboring i Lofoten, Vesterålen og Senja. Alle de forslagene har Høyre vært imot. Og i tillegg så har man selv tatt initiativ til å gå imot å elektrifisere, også der hvor det ikke vil være så dyrt. Hva kan dette komme av? Bent Høie. Nei, jeg registrerer at SV fører taktikken angrep er det beste forsvar i klimapolitikken i dag, nettopp for å hindre og få fokus på det som er det store problemet, nemlig at regjeringen forskyver på en klimamelding som Stortinget har stått sammen om at vi har behov for. Og det er klimameldingen som skal være kunnskapsgrunnlaget for at Stortinget og Norge kan komme videre i bekjempelse av klimautslipp. Og dette er ikke et problem som kan tas stykkevis og delt, men som er nødt til å tas i en helhet. Og det kan ikke være sånn at ethvert tiltak som reduserer klimautslippene oppfattes som bra, fordi at mange av de er tiltak som bare virker på kort sikt, men som ikke har den gode virkningen på lang sikt. Her er det nødt til å tenke helheten, og derfor er det regjeringens ansvar å komme tilbake til Stortinget med et beslutningsgrunnlag som faktisk kan gjøre at vi kan komme videre med det klimaforliket. Så der Høyre var en pådriver i den samme retningen som SV, nemlig at Norge skal gå foran i å redusere klimautslippene. Neste replikant, Bård Vegar Solhjell. Deretter Erling Sande. Solhjell. Jeg synes nesten at Høyre må erkjenne at det må være rimelig at de må svare på sine egne forslag og sin egen politikk på klimaområdet. Ikke bare dytte det videre. Så la meg utfordre videre på det. Fordi i internasjonale energibyråets World Energy Outlook så anslår de at hvis vi skal nå 2-gradersmålet, så må vi nå den fossile forbrukstoppen for energi før 2020. De anslår videre at vi må gå fra 65% fossil andel til under 30% i 2035. Det betyr i realiteten at ganske store mengder olje, gass og kull må bli liggende, fordi vi har store kjente forekomster, ikke minst av kull. Så kan man tenke seg at alt det her Norge skal vi skal fortsette vår produksjon, men vel, det er i hvert fall litt krevende å be Kina og Russland, eller for den som skyld Ghana, som satte i produksjonen sitt første oljefelt i fjor, om at fordi Norge trenger å produsere alt vi har, så må de la være. Og min utfordring er, når representanten Høie sier at nei, vi skal ikke elektrifisere, vi skal bygge gasskraftverk uten CO2-rensing, og vi skal omtolke klimaforliket, hvor mener Høyre da vi skal ta utslippene? Bent Høie. Reduksjonen av utslipp. Det som en får fram også i de tallene som Bård Vegar Solhjell viste, er at fossil brensel kommer til å være en vesentlig del av verdens behov for energi i overskuelig fremtid fremover. Det vil være veldig uklokt å ikke utvinne fossil energi i Norge, der vi gjør det på den mest miljøvennlige måten, på den mest sikre måten, for å overlate til land som utvinner den fossile energien på en mer forurensende måte, med mindre sikkerhetskrav enn det vi gjør her til lands. Dessuten så burde jo SV stille spørsmålet til seg selv, for i regjeringens petroleumsmelding på side 50, når en ser den beskrivelsen der som gis av petroleumsressurser som skal utvinnes i Norge fram mot 2040, så ligger en inne både de funnene som ligger nå, betydelig større funn, og ikke minst så vil de forutsette en åpning av Lofoten og Vesterålen hvis en skal nå den banen som selv regjeringen legger til grunn i petroleumsmeldingen. Neste replikant, Erling Sande. Deretter Janne Skjelmo Nordås. Sande. Gode president, Høyre ynder jo å framstille seg selv som næringslivets venn, og i valgkampen så reiser en land og strand rundt, besøker bedrifter og forteller da om Høyre sin politikk for næringslivet. Men det en ikke vil å snakke om, president, er jo de redskapene mange av disse bedriftene har brukt for å komme i gang. Enten det er kommunal næringsfond eller regionale utviklingsmidler, et virkemiddelapparat som Høyre foreslår å kutte dramatisk i. I mitt fylke er eksempel på bedrifter Moods of Norway, som skulle være kjent for de fleste. Det er Olden Vatn, og det er andre fantastiske bedrifter som har fått hjelp i en oppstartsfase, og som har betalt tilbake de pengene mange ganger gjennom den verdiskapingen de står for, men som ikke hadde penger der og da som de trengte. Og mitt spørsmål er ganske enkelt: hvorfor er det så viktig for Høyre å ta vekk denne redskapen? Ser ikke Høyre at sånn risikokapital kan være viktig i en oppstartsfase?
Bent Høie. Når Høyre reiser rundt i valgkampen og møter småbedriftene rundt omkring i hele landet, så er det ikke først og fremst for å snakke, men det er først og fremst for å lytte. Og det vi hører er veldig lite rop om flere kommunale næringsfond. Det vi hører veldig mye er at det er et sterkt behov for å investere i infrastruktur og veier, bygge ut bedre veier, ikke minst i Distrikts-Norge, sånn at vekstkraften når helt ut, og at folk kan bli boende der som de ønsker å bo. Vi har et sterkt krav om å fjerne den særnorske skatten på å eie bedriftene lokalt, som ikke minst rammer veldig kraftig i distriktskommunene, der en ikke har noe alternativ bruk av for eksempel bygninger som en betaler formuesskatt på. Men det er helt riktig at noen også ønsker hjelp fra Innovasjon Norge, fra ulike offentlige virkemidler. Og det er ikke sånn at Høyre i våre alternative statsbudsjetter fjerner alle disse, men vi tar noen av pengene og prioriterer til det som næringslivet selv også prioriterer viktigst, nemlig bedre infrastruktur og reduserte skatter. Neste og siste replikant, Janne Skjelmo Nordås. Representanten Høie snakket varmt om fjerning av formuesskatt og skattelette, og ga vel egentlig uttrykk for at det meste den rødgrønne regjeringen har gjort i forhold til næringslivet, var galt. Og man skulle jo få det vanskelig til å gå sammen med at vi har en veldig lav arbeidsledighet. Det går godt, næringslivet går veldig bra, men uroa er jo i forhold til hvordan ikke minst europeisk økonomi går videre. Vi kan jo prise oss lykkelig over at vi ikke er i samme situasjon som Hellas og andre europeiske land er i. Så mitt spørsmål til Høyre og Høie er da, er det fortsatt sånn at Høyre mener at EU og eurotilknytning er det viktigste virkemidlet for å sikre norsk næringsliv fremover? Bent Høie. Euro- og EU-medlemskap er ikke det viktigste for å sikre norsk næringsliv fremover, fordi Norge i all hovedsak er medlem av EU når det gjelder de økonomiske virkemidlene knyttet til tilgang til marked og den økonomiske politikken. Så det viktigste for å sikre norsk næringsliv fremover er å gjøre det mulig å etablere og drive næringsliv i Norge. Da er det svært urovekkende at konkurransekraften har blitt svekket i de 6 årene vi har hatt rød-grønn regjering. Og det gjør at det blir vanskeligere for norsk næringsliv nå når man går inn i tøffere tider. Fordi om vi kan prise oss lykkelige over at vi har husholdert med statsfinansen på en sånn måte at vi ikke er i samme situasjon som en del land i Europa, så det er likevel sånn at den politikken regjeringen har ført overfor næringslivet, gjør at mange av våre bedrifter ikke er rustet til å møte det sviktende etterspørselen fra Europa som nå kommer til å komme. Og da hjelper det ikke om staten er bunnsolid hvis bedriftene har måttet bruke sin egenkapital til å betale formuesskatt til staten.